Lars Monsen er tilbake mot toppen av selveste Kilimanjaro. Kom igjen, folkens, det er ikke langt igjen nå. Men Lars, jeg holder på å fryse ihjel, altså. Kan vi ikke få en genser da, Lars? Nei. Kom igjen, det er bare et par tusen høydemeter igjen til Kilimanjaro. Kilimanjaro? Ingen genser. Kommer snart.